Hei alle sammen. Før dere får se resten av videoen, så tenkte jeg å vise dere noen nye produkter fra Chiquelle som jeg har mottatt, og dette er da i samarbeid med Chiquelle. Jeg har selvfølgelig en rabattkode på Chiquelle som er Thereses20, som gir dere 20% på absolutt alt på Chiquelle utenom salg, beauty, influencer-kolleksjoner. De tre der, salg, beauty og influencer-kolleksjoner, får dere ikke rabatt på, men resten får dere 20% på. Og jeg har blitt skikkelig glad i Chiquelle, jeg har blitt mer og mer glad i Chiquelle, altså det har blitt en av mine favorittbutikker nesten. Fordi det er sånn skikkelig min type stil, det er bra kvalitet, det er tollfritt, du betaler ingen toll når du shopper på Chiquelle. Det er god kvalitet, som vi sier, det er dritbra kvalitet, det er fine klær, altså det er så... Jeg elsker liksom selv stilen på klærne til Chiquelle. Så tenkte jeg vise dere mine favorittplagg fra Chiquelle denne gangen her. Og det første jeg kan begynne med er den toppen her, som jeg så på Instagram, og da tenkte jeg, den der må jeg ha. Jeg kan slenge med et bilde av der jeg har den på meg. Men denne er i hvert fall en tubetopp, som har knyting her fremme. Veldig, veldig fin. Har så litt sånn puffy arms. Ja, han er super, super fin, og så likte jeg veldig godt at han var i brun. Jeg vet, de har han i svart. De har han i flere farger. Så denne her, super, super fin. Veldig kort. Går akkurat som under puppen, liksom. Så det er en crop top. Veldig, veldig fin. Jeg elsker at han har puffy arms, og så har han sånne detaljer her fremme. Den er veldig, veldig fint. Det neste jeg tenkte å vise dere, kan jeg også legge inn et bilde med, for den er litt vanskelig å vise til dere. Men dette er også en veldig, veldig fin tubetopp. Det er en... Han er sånn ribbed, som dere ser her. Han har knyting, liksom... Jeg kan ta den på meg sånn, for han er allerede knyttet. Det er en knyting her, og så skal du knytte den rundt sånn. Sånn at du får knyting oppe og nede. Veldig, veldig... Ja, så dette er liksom en crop top. Veldig, veldig fin. Veldig fin detaljer. At han har knyting oppe og knyting nede. Så han er så fin på. Det med Lise komplimenterte meg i dag, når jeg hadde denne her på. Det neste er en kjole. Jeg kan også slenge en bilde med denne på. Så kan jeg vise dere en liten reel som jeg lagt det. Jeg har lagt en reel med alle plaggene på. På Instagram. Så gjerne sjekk meg opp på Instagram til resensorene. I've been listening last night. Hit him with that cook. Make a nigga act right. Broke boys don't deserve no pussy. I know that. Dette er en kjole som er liksom sånn splittet, men den henger sammen nå. Den er en dritkul kjole, og så er den litt sånn... Han er sånn søt, men litt sånn sexy, og så er han litt sånn... Ja, han viser liksom litt av midjen, han viser litt kløfte. Han er bare, det er bare sykt kule detaljer at han er sånn som dette, på midten. Det er bare en sykt kule detalj, og så er han bare helt plain hvit kjole. Så denne her er super, super lekker, og jeg digger denne kjolen her. Denne her kommer til å bli brukt mye i sommer, tror jeg, og han er super soft, super deilig, super god å gå med. Så denne kjolen her gleder meg til å bruke masse i sommer. Det neste er en buksa, som jeg blir veldig glad i. Han er veldig sånn fin jeansfarge. Veldig sånn original denimfarge. Han sitter liksom bra, og så er han litt sånn vide her nede. Og så har han litt sånn ripped her nede. Så han er liksom cut-off her nede. Så han liksom, sitter liksom fint, og så er han liksom litt løsere her nede, men ikke sånn super løs. Men han sitter veldig bra på, sitter veldig fint. Jeg har en strikk der, fordi jeg liker ikke rombelter. Så ja, denne buksa her var jeg veldig, veldig glad i. Du ser den på den reelen som jeg legger med i videoen. Så denne er helt fin. Lommer bak og lommer fremme. Og så er han er super kul. Han sitter liksom sånn veldig kul på. Han er, jeg følte ikke han var sånn basic jeans. Og så var han veldig fin i størrelsen. Det likte jeg veldig godt. Som dere har sagt 1000 ganger, er at jeg sliter med å finne buksestørrelser. Men denne her passte meg utrolig, utrolig fint, så jeg er veldig fornøyd med denne buksa der. Og jeg kommer til å linke både nettsiden til Chiquelle, og jeg kommer til å linke plaggene som jeg har mottatt fra Chiquelle nede i infoboksen. Så det er bare å sjekke at det er, og husk Thereses20 for 20% av.
på ditt kjøp utenom særlig beauty og influencer-kolleksjoner. Og til slutt, Chiquelle er tollfritt. Så nyt dere dette tilbudet her, og så kan vi hoppe rett i gang med hvordan jeg redigerer bildene mine. Hei alle sammen, og hjertelig kom tilbake til en ny video her på min kanal. Jeg heter da Therese Ørnes, så jeg driver den kanalen her selvfølgelig. I dag så tenkte jeg å kunne vise dere hvordan jeg redigerer bildene mine, fordi jeg har vært ute på en liten fotoshoot. Jeg har tatt en del bilder, så jeg må få redigert det. Jeg har gjort det klare til å legges på Instagram. For jeg har en sånn egen mappe som heter Instagram, så samler jeg alle bildene som jeg er fornøyd med. Og så ferdig redigert det. Så jeg er klar til å poste, så kan jeg poste litt sånn når jeg vil. Det er alltid digg å ha litt sånn oppsamling, for da trenger jeg ikke alltid stresse meg. Shit, jeg må ta nytt bilde i dag, jeg må ta nytt bilde, fordi jeg jobber mye. Jeg har ikke tid til det, så det pleier jeg å gjøre det sånn. Så jeg har tatt en del bilder med Lise i dag, og jeg skal få redigert de nå. Jeg tenkte jeg kunne vise dere hvordan jeg redigerer bildene mine. Jeg redigerer ikke så sykt mye, men jeg kan vise dere tips og triks og appene jeg bruker til forskjellige ting. Så ja, jeg tenker egentlig bare å hoppe rett i det. Gjerne trykk abonner hvis du ikke har gjort det. Det er helt gratis å abonnere, og jeg hadde satt veldig, veldig stor pris på om du har abonnert på kanalen min. Da blir det flere på familien, og det gjør at kanalen min vokser, og at jeg får mer motivasjon, og det kommer mer videoer. Og gjerne legge kommentar med tips om apper, eller whatsoever. Altså, det spiller ingen rolle, bare legge en kommentar. Gi videoen like, god. Så kan vi hoppe rett i gang videoen. Så jeg må ta på screen record denne gangen her, så må jeg huske å sjekke at jeg har den på, for det er typisk mye å glemme. Så nå har jeg tatt på screen record. Og så har jeg sånn egen sånn rød side her på mobilen, og så har jeg en mappe som heter Make Me Beautiful. Her har jeg egentlig alle appene jeg pleier å bruke. Jeg har Real Look. Det er litt mer sånn hvis jeg har fins, eller har sminket meg. Jeg brukte den veldig mye når jeg sminket meg veldig mye. Så gjorde jeg kanskje at highlighten poppet litt mer, eller gjorde øynene klarere, gjorde øynskyggingen litt klarere. Litt sånn som det har jeg brukt den, så hvis du skal... Eller for eksempel hvis du har kvise og tar den vekk, så kan du bruke den til det. Mojo, hva er det nå igjen? Jeg husker ikke hva det er, men det er rett. Jeg tror kanskje det med ansiktene gjør at du kan lage en miniatyrfigur, vet ikke. Airbrush, den pleier jeg å bruke for eksempel hvis at... Jeg har ujevn kjølbruning, som jeg ikke gidder å skrubbe av, for da kan du jevne ut hudtonen din. Det gjør jeg veldig mye hvis jeg har kjølbruning på meg, hvis jeg begynner å gå vekk. Jeg har kjølbruning på meg nå, men han er ikke ujevne. Så det trenger jeg ikke ha på dagens bilder. Men det gjør jeg hvis jeg har kjoldet til kjølbruning, og jeg ikke har giddet å ta på ny, liksom. Men jeg gjør ikke det hvis jeg enten ikke har kjølbruning, eller har nettopp tatt på kjølbruning. Og det gjør mening. For det blir ikke, du blir ofte litt oransje, så det er ikke så fint å legge på filter opp etterpå. InShot bruker jeg til Instagram Reels, den er gratis. Bilder er jo der alle bildene mine. Fonto bruker jeg til for eksempel thumbnails på Instagram på YouTube. Eller hvis jeg vil ha andre fonter, for det er ganske mye fonter der inne. ColorTune er den appen jeg bruker etter Moment for å redigere bildene mine. For den har jeg blitt veldig, veldig glad i det siste. Sånn, jeg lastet den her på en evighet siden. Men jeg visste ikke hvordan jeg skulle bruke den. Så har jeg blitt skikkelig glad i den siste. Mer glad i den enn Vesco for tiden. For jeg synes filtrene på Vesco er ganske dårlig for tiden. Adobe Draw er bare hvis jeg skal tegne noe. Feed Preview, ja. Jeg kan gå inn på den nå. Dette er bare en app der jeg prøver å teste ut bildene, hva tid jeg skal legge ut hva bilder. Sånn at det ikke blir veldig mye for eksempel undertøy, eller bikini, eller veldig mye sånn outfit, eller om det blir veldig mye selfie. Det er litt sånn som det. Og så har jeg Lightroom, der bruker jeg også, eller jeg har prøvd meg litt frem til å redigere bilder der, men jeg vil vente til jeg har fått meg presets. Så den har jeg. Det, og så InStories, det er en app som jeg abonnerer på, så jeg betaler 79 kroner i måneden, og den lager jeg Instagram Reels på. Og den har litt mer sånn kule effekter, kule tekster, og bla bla. Du kan bruke den gratis også, men da får du ikke alle effektene, så jeg bare kjøpte den for 79 kroner. Ja, så det er egentlig det jeg bruker, men jeg pleier bare å gå rett inn på ColorTune, eller jeg kan vise dere hva jeg pleier å gjøre på bilder. Så her, nei nå er jeg på favoritter, vi går her. Her så ser dere ikke alle bildene som jeg har tatt i dag. Jeg har sikkert tatt, jeg tror jeg har tatt over 400 bilder. Oi. Ja, jeg har tatt veldig, veldig mye bilder her. Og jeg har, hvis dere ser her, hvis du trykker på det hjertet der, så pleier jeg å gjøre det for å på en måte samle de bildene som jeg synes er fine. Sånn som her har jeg hjertet et bilde, for det bildet likte jeg. Og så har jeg de inne på favoritter her, for det pleier jeg å gjøre hver gang jeg tar bilder. Og det gjør jeg da, er at jeg går inn på ColorTune, og her ser du bilder som jeg har redigert, og det er bare at jeg legger på filter, egentlig. Det er egentlig så basic, så det.
Ja, så nå jeg inn på Color Tune, så her ser dere bilder som jeg bare har lagt på et filter. Og det jeg går inn på er foto, og så går jeg inn på... Skal vi se, hvor står favorite? Favorites, det er jeg. Og da bare markerer jeg alle bildene som jeg skal legge inn. Og det jeg har merket er at han legger litt av og til, så jeg pleier bare å importere tre sånne rader om gangen. Og så bare importerer han bildene til her. Og jeg synes egentlig det er ganske greit, fordi hvis jeg skal være uheldig og slette noen bilder da, så har jeg det alltid inn på denne appen her, og det synes jeg er ganske greit at jeg har. Just need something to drink. Etterpå skal jeg lage taco. Så nå bare venter jeg på at bildene skal raster seg inn. Fordi det er gratis, det er gratis presets inne på appen. Og det er det jeg har vært veldig glad i med denne appen her. At jeg slipper... Det tar liksom 5 minutter for meg å redigere et bilde nå. Fordi at jeg slipper å sitte og dulle og dalle med bilder og bla bla, og ikke bli fornøyd. For nå blir liksom alle bildene for samme kontrasten, alle bildene for samme filter, og alle bildene for samme lyse. Altså, det er liksom ferdig lagd til deg, og det er sykt, sykt digg, det anbefales. Og forresten, jeg skal lage en YouTube-video på hvordan få 10.000 følgere på Instagram. Der jeg gir dere masse tips om hvordan dere kan engasjere følgere av dere, hvordan dere kan øke følgere av dere, og litt sånn tips. Kan man dere vet noen av dem fra før, da, men det er i hvert fall noen tips. Så nå bare skal jeg importere alle, det er ganske mange bilder. Og det er ikke sånn at jeg legger ut alle disse bildene her. Men det er sånn greit å bare ha liggende, og i tillegg så kan jeg bruke de til Instagram stories, så jeg kan bruke de til alt mulig. Og de appene som jeg har vist dere, det er liksom... De appene som jeg bruker til Instagram, YouTube, stories, IGTV, Instagram Reels, som jeg har blitt veldig, veldig glad i. Ja. Så det er det jeg bruker. Ja, jeg måtte bare ta den. Ellers kan vi snakke om hva som skjer i livet mitt. Det skjer ikke så mye på tida. Jeg har funnet litt metoder som jeg skal gjøre at jeg skal prøve å bygge meg litt mer opp på Instagram. Jeg jobber ganske mye, så jeg jobber ganske mye fremover. Virker det sånn? Så jeg skal prøve å bare ferdigstille ganske mye, sånn at det ligger mye klart. Og... Ja, sånn at det er mye klart, og at jeg bare kan oppdatere dere samtidig som at jeg gjør noe annet, mens dere ser liksom, ja, kjekke ting. Jeg har sykt lyst til å gjøre sånne videoer som spiser som Vita Mashadi, spiser som Sofie Nilsen, spiser som Sandra Thoen, spiser som bla bla. Jeg har sykt lyst til å lage sånne videoer. Så det skal jeg prøve å kanskje få til. Har jeg lest inn alle bildene? Ja, det har jeg. Så det skal jeg kanskje prøve å få til, for det har jeg veldig lyst til å gjøre, for det synes jeg er veldig gøy å se på selv. Og jeg er jo ikke noen vegetarianer, og jeg er ikke noen ting sånn som det. Jeg er bare ikke så... Jeg er bare ganske kresen, så det kan være min måte svakhet i det. Men samtidig så tror jeg det kan bli ganske gøy, fordi jeg kan liksom spise alt, så hvis de ikke vil spise kjøtt, liksom, så kan jeg ikke spise det. For jeg har sett sånne videoer der de er vegetarianer, så de vil ikke spise kjøtt, på en måte. Som jeg skjønner, men... Ja, you get me. Ok, jeg bare tror vi begynner med det bildet der i. Så nå går jeg inn på den, trykker på den knappen helt til venstre, blir det ikke det? Jo. Og så går jeg inn på filters, og her som dere ser, så ser dere at hele bildet bare endrer seg, og du kan liksom justere på det her hvis du vil ha mindre filter på. Jeg pleier bare å gjøre det i noen tilfeller. Du kan bla lenger bort, så kommer det flere... gratis effekter. Jeg pleier å bruke, i noen siste så har jeg brukt dette veldig mye. For det synes jeg er veldig fint. Men sånn som du ser, du kan kjøpe også hvis du vil ha flere filter. Og så har jeg brukt denne her veldig mye, Summer One. Og sånn du ser, det er ganske mange fine filter, eller presets her. Åh faen. Så jeg har egentlig vært veldig glad i denne filteret her. For jeg vet ikke, jeg synes bare det er sykt fint, men jeg tror jeg skal skru det ned litt. Eller kanskje ikke. Så da bare tar jeg egentlig bare på det filteret, så trykker jeg save. Nå er image save, og så blir det bare lagret der, og så detter de alle opp der etter hvert. Så nå skal jeg bare gjøre det litt med bildene, og bare se hvordan de forskjellige blir.
For det er ikke alltid de samme filtrene fine på alle bildene. Det kommer veldig an på hvor dere har tatt bildene, hvordan lys er det når dere tok bildet. Er det skygge der, for eksempel? Og sånne ting. Men jeg synes filteret passer veldig bra til disse bildene her. Og så kan det hende at jeg redigerer litt sånn kontrast og lys og sånn, så det er når jeg har tatt det inn på Instagram. Det gjorde jeg veldig, veldig mye før. Men jeg tror egentlig ikke jeg trenger å gjøre det så mye på disse bildene her, så jeg tar nå. Så nå bare legger jeg på de filtrene her. Og så tar det på igjen. Det er ganske stor forskjell egentlig. Sånn filter og lys og sånn, så det har ganske mye å si. Skal vi prøve å redigere disse her, for disse er jo ganske forskjellige bilder. Se hvordan filteret blir på dette. Eller om det ikke blir bra, eller om vi må ha et annet filter. Nå synes jeg det blir blått, kanskje. Det var ikke fint. Jeg er ikke sånn, så jeg er sånn, nei, jeg må ha samme filter på alle bildene. Jeg bryr meg egentlig ikke så mye. Synes ikke det bildet var så fint allikevel. Skal vi se, det er et bilde som jeg synes faktisk er fint av meg selv. Jeg vet ikke om jeg likte kanskje litt den brune der. På disse bildene. Den kan jeg ikke ha i hvert fall. Jeg husker jeg bladde lenger bort der, og så er det en filter her jeg likte. Skal vi se, noen av de ser jo helt mongo ut da, for de er sånn helt sykt mye filter. Jeg kunne hatt noen i svart kvitto da, men det pleier jeg å gjøre. Jeg pleier alltid å liksom ta filter opp bildene, og så heller senere gjøre de til svart kvitte, hvis jeg heller vil ha det. Så prøver jeg bare å ta denne her på alle. For jeg tror det er den som blir finest på disse bildene. Ja. Det ble ikke fint med den som jeg hadde på de andre, for det ble veldig sånn blå. Jeg tror det er på grunn av den hvite bakgrunnen egentlig. Så kan jeg heller redigere litt sånn lys og sånt på Instagram. For det liker jeg veldig godt å gjøre det, for en rar grunn. Skal vi se. Sånn, der er det veldig blått, og så blir det litt varmt. Jeg liker noen bilder, jeg er litt varme, men ikke for varme. Og det synes jeg digg nå, nå blir liksom alle her oppe ferdigredigert, og så har du liksom bare, ser du hvilke bilder du har igjen. Og det synes jeg er sykt digg. Så sånn er det egentlig å redigere bildene mine, og det skal jeg egentlig bare sitte og gjøre nå, gjøre det samme på alle, finne filter og bare slenge det på liksom, fordi han gjør liksom alt for deg, og det er sykt digg med denne appen her, så jeg anbefaler alle å laste denne appen her, hvis du synes det er kjekk med redigering og sånn som det, eller du synes det er kjedelig, for dette er veldig lett min måte å redigere bildene dine på en fin måte. Så ja, det er sånn jeg gjør det, og så håper jeg at dere lærte noen ut, fikk noen tips til noen nye apper til redigering og alt mulig. Og så håper jeg at jeg ser deg i min neste video, og husk å abonner og like videoen og legge en kommentar der jeg satte veldig, veldig stor pris på, så snakkes vi veldig, veldig snart igjen. Bye!